Okay. So, hier noch mehr. I dag handler det om litt repetisjon først, om disse her bitcoin-brukergruppene, de viktigste gruppene. Vi skal se litt på bitcoins infrastruktur, ulike lag og hva det betyr for systemet. Og så er denne videoen da, som vi har skjøvet for oss i flere ganger. Kanskje vi kommer i gang med den i løpet av dagen. Håper det. Vi får se. Dette var i grunnen det samme. Hvis vi ser på totalplanen her. Jeg tror vi ligger litt Jeg tror jeg hadde sett opp at vi skulle i gang med økonomi her i dag, men det blir neste gang, da. Så skal vi snakke om penger. Det er jo kjempeartig. Kjempespennende tema. Utrolig spennende. Hadde jeg tatt en ny utdanning, det har jeg så gjort da, men hadde jeg tatt enda en, så tror jeg at jeg hadde villet studere økonomi helt på grunn av å monetere systemet, altså penger. Det er utrolig spennende. Vi skal diskutere det neste gang, men i dag brukergruppe. Ikke helt med her, men Vi så på de tre viktigste gruppene sist vi tok for så vidt alle gruppene. Men de tre viktigste bitcoin fullnode brukere. De som laster ned hele programvaren og hele blokkjeden. Det er de som driver denne her graveprosessen. Mining. Som sikrer hele nettverket. Og så er det utviklerne, de som vedlikeholder programkoden. Legger til nye funksjoner. Retta opp feil, ikke minst. Vi så jo sist at det er bare 2-3 personer som har det som heltidsjobb. De sitter ved MIT i Boston. Kjenner MIT? Massachusetts Institute of Technology, et av de mest kjente tekniske universitetene. Og de er finansiert av eksterne midler. Men det er mange flere enn de 2-3 som bidrar til koden. Men det er de som har rettigheter til å legge inn de endelige endringene. Etter at utvikler samfunnet, om vi kaller det det, etter at de er enige i det. Vi har òg andre aktører som er viktige på sin måte. Dekningstjeneste. Det er jo det som er kontakten med omverdenen, om vi skal si det slik. Vanlige penger inn og ut. Dette er et viktig punkt for regulering. Det er her myndighetene kan gå inn og regulere. Det er her de gjør det, og det er her de vil gjøre det i større grad. Regulering er et eget område som vi kommer inn på slutten. Vi har de som tar imot bitcoin eller kryptovaluta for varer og tjenester. Ikke så mange som vi har vært inne på. Ikke mye du får kjøpt for bitcoin per i dag. Og akkurat den biten der står litt i stampe. Eller, det er ingen kraftig utvikling på det området. Det var mye i starten. Det har stoppa litt opp. Venta på bedre betalingsmåter, rett og slett, enn selve bitcoin. Og så er det da styresmaktene. Sett en parentes rundt, men det er på en måte ikke noen grunn til det. Fordi myndigheter er klart viktige i hele denne utviklingen. Og de kan, selvsagt, de kan og de vil regulere. Og det er ikke nødvendigvis noe galt i det. De kan òg gjøre mye feil, men regulering er òg nødvendig. Det blir et eget tema. Og så gjorde vi noen
Ja, vi overførte jo bitcoin sist, med Dropbit-lommebok i. Hvordan har det gått med den? Kom dere videre? Har de sjekka det? Du er fortsatt uten bitcoin? Nei, for jeg sendte til deg, og du skulle sende til Benedicte. Å ja. Å, for å være litt snille, da. Ja, og du har ikke fått noe fra Benedicte? Nei, fra Ingvild? Har de fått Du fikk. Jeg setter jo gebyret lavt. Når overfor små summer, så er det jo selvsagt ingen grunn til å betale et høyt gebyr. Da forsvinner jo mesteparten i gebyr, da. Men når du ser til lavt gebyr, så betyr det òg at det kan ta lang tid å få overført. Da blir den transaksjonen liggende og vente i det her ventelageret, mempool, som det heter. Og så ligger det der helt til en graver finner ut at han vil plukke opp transaksjonen. Så det som har betydning for hvor fort det går, det er jo ikke hvor mange transaksjoner det er som ligger og venter. Er det stort press, stor pågang, så kan det gå lengre tid. Hvis det ikke er så mange transaksjoner som ligger og venter, så går det selvsagt raskere. Så var det dette maktfordelingsprinsippet med Montesquieu, vi da har i midten her. Han var jo Han utvikla jo det systemet for politisk, statlig. Altså en måte å fordele makt i et samfunn. Men vi kan overføre de prinsippene òg til bitcoin, med mer eller mindre grad av hell, da. Altså, men det er noen paralleller her, så vi kjenner igjen noen av de gruppene som kan da tilsvare de originale gruppene. Og da er det de lovgivende, så da er Stortinget eller parlamentet i opprinnelig maktfordelingen. Vi kan si utviklerne, de skriver lovene i bitcoin. Graverne er de som utfører den daglige jobben med å behandle transaksjoner. Pakke de sammen i blokker, regne på denne oppgaven. Forhåpentligvis finne et korrekt svar først, og så få belønning for jobben. Så de utfører det daglige arbeidet med bitcoin-betalinger, overføringer. Så det er da bitcoin sin regjering, om en vil. Og på samme måte som regjeringen i land som har parlamentarisme, så betyr det at regjeringen må ha et flertall i Stortinget eller parlamentet. Hvis ikke, så må regjeringen gå av. Og litt det samme er det her òg. Hvis graverne ikke har støtte blant folket eller bitcoin-brukerne, så da er den tredje gruppa her ikke helt klar parallell, da. Men uansett, hvis graverne ikke har støtte blant bitcoin-brukerne, så kan bitcoin-brukerne rett og slett avsette graverne. De kan velge en annen versjon av bitcoin. Så enten tvinger graverne over på et nytt system, eller så setter graverne på et sidespor. Så her foregår det er jo en maktbalanse her. Disse gruppene, og disse hovedgruppene, de holder hverandre i sjakk. De holder hverandre i ørene. Det er viktig at det ikke en av disse gruppene får for stor makt. Det kan være uheldig. Det er jo ikke bra at utviklerne dikterer alt her. Og det er heller ikke bra at graverne dikterer. Og vi skal se nå senere på at det har vært forsøk på nærmest
statskupp i bitcoin. At noen få har sett seg sammen og så sagt at slik skal utviklingen være. Slik vil vi utvikle bitcoin. Og så har de prøvd å gjøre det, og så har de blitt stoppa og sedler og bitcoin-brukerne. Det var maktbalansen, tredelingen. Ja, vi kom så langt sist, da. Skal jeg gå gjennom et eksempel på hvordan denne maktbalansen spiller seg ut i praksis? Og det er ved å gå gjennom Binance. Det skal stå Binance her, ja. Et innbrudd, en hack om du vil, som skjedde i vår. En av de største vekslingstjenestene som finnes for bitcoin og for mange andre kryptovaluta, den heter Binance, uten den C-en der. Og der ble det stjålet 7000 bitcoin i mai i år. 7000 bitcoin i dag verdt ca. 500 millioner kroner. Ganske store summer her. Dette er ikke første gangen, og dette er ikke siste gangen. Husk det der vi sa 'not your keys, not your coins'. Altså, dette er en type vekslingstjeneste som oppbevarer bitcoin, kryptovaluta, for brukerne. Da har ikke du sjøl full kontroll. Du har ikke kontroll over nøklene. Du kan risikere at det er innbrudd og ja. Så det er risikabelt. Eieren og han som kontrollerer denne vekslingstjenesten, han foreslo at en skulle gjøre om den transaksjonen. Gå tilbake, gjøre om transaksjonen. På en måte å Han foreslo jo ikke at bitcoin skulle gå tilbake til Binance. Da. Han foreslo at de skulle bare det som heter brennes, altså sendes i adresser som er ugyldig. Det går an i bitcoin og andre system. Da forsvinner de bare i et svart hull. Du vil aldri mer kunne få dem tilbake. Men uansett, da. Han foreslo å gjøre om transaksjonen. Det var det viktige her. Det er i bitcoin er det tabu. Det var jo en massiv protest mot forslaget. Det var, på en måte er det forslaget dødfødt. Men uansett, da, det er interessant å diskutere og se hva kunne de ha gjort. Da? La oss si at brukerne på en eller annen, eller de ulike gruppene på en måte var enige i dette. Da? Hva kunne de ha gjort da? Det ble jo avvist, men det er et interessant tankeeksperiment. Kilden til denne historien det er en podkast som heter 'Let's Talk Bitcoin'. For de av dere som er spesielt interesserte. Og så har jeg skrevet om det på bloggen min. Kan du òg lese om historien. Det som er interessant for oss, er hvordan kunne dette ha blitt gjort, og hva er problemet, hva er utfordringene? Hvordan spiller denne maktbalansen seg ut i et slikt tenkt tilfelle? For det første, for å gjøre dette her, så måtte du ha utført en såkalt double spending. Du måtte ha gjort om den transaksjonen. De 7000 bitcoins som da gikk til denne her hackeren, måtte du ha brukt på nytt til en annen adresse. For å klare det, så må du ha mer enn 50% av graveressursene. Du måtte ha gått tilbake til det tidspunktet hvor den transaksjonen ble gjort. Du måtte ha gjort den transaksjonen på nytt. I bitcoin-systemet så måtte du ha gjort det på den måten her. Du måtte rett og slett ha brukt det i bitcoin på nytt til en ny adresse. In double spending, altså dobbeltbruk. Så mer enn 50% av minerne, graverne, måtte ha blitt enige i dette, og så måtte de ha gått i gang og regna
tilbake til den blokken der dette skjedde, regna om på nytt alt, og gjort om den transaksjonen. Men ikke bare den transaksjonen. De måtte jo òg da ha sannsynligvis gjort om andre òg. Til lengre tid det gikk før de hadde da gått i gang med dette, til vanskeligere ville det bli. Til flere blokker som kommer, til flere transaksjoner i systemet, til vanskeligere blir det å gjøre om. Det er jo her sikkerheten ligger. Vi husker gjerne at for store summer i bitcoin, så må vi vente 5 til 6 blokker før vi kan si at transaksjonen er helt sikker. Da er det så vanskelig å gå tilbake at da kan vi si at den er sikker. Så hvis dette skulle lykkes, så måtte de sette i gang den korrigeringen ganske fort etter at den var oppdaga. Flere blokker som da kom til lengre tid det gikk, til vanskeligere ville det ha blitt. For det første måtte de ha gått gjennom mange rekneoperasjoner langt tilbake. Rekna seg fram til nåværende tidspunkt. En annen ting er at hackeren, eller den, eller de som tok bitcoin, de ville helt sikkert ha brukt dem videre. Og da ble det enda flere transaksjoner som du måtte ha gjort om. Og til flere ledd, til vanskeligere ville det blitt. Hvis vi ser dette fra hackeren til synspunkt, så hadde han eller hun, for all del, òg kunne ha gjort mottrekk her. For eksempel prøvd å bestikke graverne. Lovt de graverne som ikke ville være med på den korrigeringen, lovt de en del av utbyttet. Og han eller hun kunne ha brukt mye mindre penger enn det kosta å reorganisere blokkjeda. Den bestikkelsen den ville vært liten i forhold til kostnaden med å regne om alt sammen. Kunne f.eks. tatt 1000 av de bitcoin og lovt, kunne gjort mindre òg. Og likevel så tatt med en god del. Lovt den til gravere som ikke ville være med på dette. Det er jo her spillteorien kommer inn i bildet. Trekk og mottrekk. Bitcoin-brukerne kunne ha nekta å være med på dette her. For det kunne de ha gjort med å gjøre en endring i programvaren. Og så hadde de egentlig gått over på å bruke en annen versjon. Og da hadde de sett graverne litt på sidelinja. Og det er igjen spillteori. Et trekk fra den ene gruppa for å stoppe en annen gruppe. Så er det òg forslag om svartelisting av adresser. Altså at visse bitcoin-adresser er svartelista. Altså de kan ikke brukes eller skal stoppes. F.eks. den adressen som tjuven eller hackeren brukte, kunne du prøvd å svarteliste. Det er òg en vanskelig sak. Og hvis du hadde gjort noe slikt i bitcoin, så hadde du sendt et voldsomt uheldig signal for framtiden. Fordi da hadde du vist at dette gikk an å gjøre. Altså denne her kia her, availability, responsibility, liability. Altså bare det du hadde gjort det, hadde vist at dette er mulig å gjøre. Hvis du hadde vist at det var mulig å gjøre, så ville du ha fått et ansvar for å gjøre det seinere òg. For lignende situasjoner ville helt sikkert komme, eller myndighetene hadde sagt at denne transaksjonen, den må de gå inn og stoppe. Den tror vi er suspekt. Kanskje det er en overføring til IS eller et eller annet, hva vet jeg. De må gjøre det. De viste da tidligere at de kunne gjøre det. De må bare gå inn og gjøre det samme. Og liability, altså det ville legge seg et fast krav, en forventning og for all framtid om at de har vist at det er mulig å gjøre om en bitcoin-transaksjon. Så må de gjøre det senere òg. Så bare å ha gjort prøvd det der ville ha vært skapt ganske store konsekvenser.
I tillegg så ville dette her vært litt katt og mus-leik. Fordi hackeren som da tok de bitcoin fra Binance, ville jo så fort som mulig enten veksle det inn i dollar eller sendt det videre til andre bitcoin-adresser, sendt det videre til andre kryptovaluta. Og slik sett gjort det vanskeligere og vanskeligere å få tak i midlene. Da er spørsmålet hvor mange ledd måtte du gå gjennom før det ville vært umulig å nøste det opp igjen. Konklusjonen er at det er utenkelig at noe slikt vil bli gjort i bitcoin. Bare tanken på, altså bare å foreslå det, er jo egentlig helt vanvittig. Men likevel interessant å tenke gjennom, fordi det viser da hvilke muligheter som ligger da til mottrekk hvis noe slikt skulle ha vært prøvd. Det har vært gjort i andre kryptovalutaer. Vi skal gå gjennom et eksempel fra Ethereum-blokkjeden, der dette ble gjort i 2016. Også en omstridt sak. Men da gjorde de akkurat dette her. Stoppa en stor hack og et stort innbrudd. Det er alt i alt utenkelig at noe slikt skulle skje. Og det er mye vanskeligere i bitcoin enn f.eks. Ethereum, som da var eksempelet jeg nevnte, da dette ble gjort. I Ethereum bruker de dette kontoprinsippet, akkurat samme som i bankvesenet, nettbanken. Kontoen deres, hvis de overfører Hvis de gjør inn betaling, så er det jo en enkel operasjon for bankene. Det er minus på én konto og pluss på en annen konto. Så enkelt som det. Men i bitcoin er det, som vi nå vet, litt mer komplisert. Der er det ikke et kontoprinsipp, men det er tidligere innbetalinger som blir grunnlag for ny utbetaling. Så igjen er inngående transaksjon til nye utbetalinger, altså i kjeder av transaksjoner. Og da må du nøste opp hele kjeden for å gjøre endringer, ikke bare forandre totalt på to kontoer. Og den metoden heter UTXO. Og det står for Unspent Transaction Output. Systemet i bitcoin og mange andre kryptovalutaer. Så da er forskjellig fra f.eks. Ethereum. Ja. Det er dette at transaksjonene er kjeda sammen, og at du må nøste helt tilbake til utgangspunktet. Det er det som gjør det mye vanskeligere i et slikt system å gjøre endringer. Det var brukergruppe. Maktfordeling, spillteori. Tenkt eksempel på hvordan dette kunne ha utspilt seg. Det ble jo ikke noe av det. Nesten seg selv sagt, men likevel et interessant case. Så er det da bitcoins lagdelte arkitektur. Vi ser på hva er det som utgjør bitcoin-systemet. Da tenker vi på den tekniske oppbyggingen. Så kan vi starte på bunnen her. Da er det et node-til-node-nettverk. Altså alle som laster ned programvaren, er da noder og utgjør da bitcoin-nettverket. Ingen server i midten, husk det. Alle kjører programvaren, alle har blokkjeder, alle gjør alt. Det er det som er typisk for node til node, eller det som heter peer-to-peer på engelsk. Det er mekanismer for å rute transaksjoner fra en bruker til en annen, og òg for å rute eller sende da, blokker i nettverket. Og så er det blokkjeder, som da er lagringssystemet. Og blokkjeder har fått masse oppmerksomhet. Mange som snakker om
blockchain, så det neste store sånt, har vi hørt mange snakke om. Jeg og mange med meg mener at det er litt feil fokus. Blokkjeder er slik sett ikke så interessant. Hvis du tar vekk valutaen, bitcoin, pengene om du vil, så blir du stående igjen med en teknologi som er stort sett har ulemper. Trege, tungvint, koster mye å vedlikeholde. Hvorfor vil du bruke en slik teknologi? Så er det noen regler for hvordan en skal komme til enighet i systemet. Når ikke du har en sentral, du har ingen bank i midten som kan si at vi går god for at din betaling er tilfredsstiller kravet, og det stemmer. Du har de pengene du sier du har på konto. Og du overfører det til noen i tid gyldig kontonummer. Jeg har ingen slik autoritet. Da må alle brukerne bli enige om hva er rett her, hva er status akkurat nå. Og der er da konsensusreglene. Måten en blir enig om at dette er gyldig, dette stemmer. Og her er jo da, i bitcoin er proof of work viktig del. Og så kommer da den viktige valutaen, pengene, inn som en del av systemet. De er viktige fordi det er insentiv til de som skal gjøre en jobb her. Først og fremst graverne, minerne. Hvis ikke de hadde fått bitcoin i belønning, hvorfor skulle de da drive med de enorme rekneoperasjonene? Det hadde selvsagt ikke gjort det. Det er jo bare kostnader. Så hva skjer hvis vi tar vekk valutaen her da? Vi har jo blokkjedesystem som ikke har valuta innebygd. Hvordan skal de sikres da? Har du noen forslag? De må stenges. Altså, de må lukkes på en eller annen måte. De kan ikke være åpne. Fordi de må ha en kontrollert måte å komme til enighet. Har du hørt om Facebook sin Libra, sitt Libra-forslag? Libra er da Facebook sin kryptovaluta. Kryptovaluta. Tror vi må sette noen anførselstegn rundt det. Men uansett, da. Facebook sin digitale valuta. Facebook og en del andre, da, må jeg legge til det. De har vi hørt det nevnt, kanskje? Ikke? Er du på Facebook? Nå må du forberede deg, for her kommer det da Facebook-penger om hvis Facebook får det som de vil. Det er mange som er mot det, da. Men Facebook har seriøse planer. Lager egne penger. Men deres system, det vil jo Det er òg basert på blokkjedeteknologi. Og selv om de har jo òg en valuta, men deres system vil fungere på en annen måte. De kontrollerer dette. Altså, det her er en gruppe av bedrifter som til sammen kontrollerer systemet. Det er ikke åpent for alle. Altså, det er åpent å bruke Libra hvis han kommer, da. Men det er ikke åpent å være med i den kontrollprosessen. Det er ikke åpent å være en slik fullklientbruker. I bitcoin kan hvem som helst laste ned programvaren, sette i gang, bli en del av nettverket. I Facebook så koster det 10 millioner dollar å få lov å være med. Og du krever òg en godkjenning fra Mark Zuckerberg, så vi kan i hvert fall glemme det. Ja. For den er da lukka. Og slik er det med mange andre blokkjesystem òg. Men
Det betyr at han er kontrollert av noen få organisasjoner. Noen få personer, organisasjoner. Stemmer. Nei, fordi da, når han er lukka, så har du valgt, la oss si Facebook, da. De har invitert inn 20-25 organisasjoner til å være med i den første fasen. De skal da kjøre den programvaren og sørge for at bli enige om altså, bli enige om dette her, da. Konsensusreglene. Men det er jo organisasjoner som Facebook stoler på. Og så har, de er ganske sikre på at de har omtrent de samme motivene som Facebook. Og at til sammen så vil de kontrollere dette systemet. De er ikke så redde for at det kommer noen inn og vil noe helt annet. Da hadde de ikke fått lov å være med. Og når de har den enigheten og når de har det systemet, så trenger ikke de ikke belønning for å gjøre. De kommer heller ikke til å bruke proof of work. De kommer ikke til å ha disse her enorme rekneoperasjonene. De trenger ikke det. De kan f.eks. la denne her godkjenning og blokke. De kan gå på omgang mellom dem. Fordi dette er venner. De er ikke så redde for at noen skal svindle systemet. Ikke blant de 25. De kontrollerer jo da. Det er 25 stykker. I bitcoin er det 10 000. Ingen mulighet til å Og der er det både svindlere og ærlige folk. De fleste er ærlige, men det er jo noen som har uærlige hensikter. Men det gjør ikke noe så lenge flertallet er ærlige, og så lenge du har denne her proof of work til å bevise arbeidsinnsats før du får lov å lagre noe. Ja. Når ikke de har valuta, så har de heller ingen belønningssystem. Så de som deltar i Facebook sitt Libra-prosjekt, de får en annen type belønning enn det som er i bitcoin. De får egentlig ingenting for å gjøre denne her godkjenningsjobben. Det er ikke noen stor jobb heller. Slik som de legger det opp, så krever ikke det ikke så mye datakraft. Men det krever jo litt, da. Sant? Det koster jo litt. Men de får belønning på en annen måte. Så det er en voldsomt viktig forskjell her. Vi skal nok ta dette vise dette på en annen måte òg. Men åpne, lukka blokkjeder er ekstremt viktig forskjell der. Lukka blokkjeder, eller la oss kalle de kontrollerte, da. Fordi det kan være ifra i håndfull organisasjoner 10. 20-25 kan det være flere òg. Men det er ikke åpent for alle. De trenger ingen valuta. Ingen insentiv der. Du stoler jo bra på deltakerne. Da bryter jo Bare det bryter jo på en måte med grunntanken, da. Hele bitcoin er jo bygd på at du faktisk ikke stoler på Du stoler ikke på alle her. Du må ha mekanismer som gjør at dette fungerer, selv om du ikke stoler på alle. Men i kontrollerte blokktider så må du faktisk stole på deltakerne. Dette er det som vi kan kalle basisarkitekturen. Viktige deler her. Node-til-node, ruting, blokkjeder, konsensusregler og valutaen. Slik er alle, mer eller alle åpne blokkjedesystemer er bygd på denne måten. Med noen variasjoner, selvsagt. Men i det store og hele. Så kan vi ha et lag over dette basislaget. Så kan vi ha ett eller flere lag som gjør nye typer brukapplikasjoner mulig. Kaller det mellomlag. Det ligger da mellom basislaget og applikasjonslaget. Hva er applikasjon? Er jo bare et annet uttrykk for et program eller en app. En Proppit, for eksempel, er jo en applikasjon. Word er en applikasjon. Altså, det som brukerne sier, det er jo applikasjoner. Og det er jo det øverste laget her i bitcoin og blokkjeder.
Vi har jo vanlig bitcoin-betaling som vi har prøvd oss på. Dropbit, haug med andre lommebøker. Den fungerer direkte mot disse her underliggende lagene. Ingen Mudlow-lag her. Dette går direkte på, direkte mot blokkjeden. Det fins andre ting vi kan gjøre med bitcoin-blokkjeden utenom å betale eller overføre bitcoin til hverandre. Vi kan f.eks. lagre fingeravtrykk av dokument og være sikre på at de er ekte og uforanderlige. Et eksempel er vitnemål fra høyere utdanning. Der finnes det system for å lagre vitnemålet. Når de er ferdige til våren, får vitnemål for bachelorgraden deres, så kunne da vitnemålet, altså en hash av vitnemålet, sant? Fingeravtrykk, dokumentavtrykk, kunne vært lagra på bitcoin-blokkjeden. Da måtte jo høgskolen her garantert for at det vitnemålet var ekte. Det er jo de som måtte ha lagra det. Altså hvis du hadde bare tatt et avtrykk av vitnemålet ditt, lagra det på blokkjeden, da kunne du ha gjort, fått hjelp av en programmerer, da, men likevel. Og så hadde du tenkt å skifte ut den ene C-en, den hadde du skiftet ut med en A, sant? Og så hadde du funnet litt på det. Og så hadde du lagra det på blokkjeden. Det hadde jo gått an, men så vi er jo avhengig av her at universitetet, høgskolen, som er ansvarlig for vitnemålet, det er de som må lagre vitnemålet. Det geniale med å gjøre det på den måten, det er i Norge så har vi noe som heter jeg tror det er vitnemålsdatabase. Det er en organisasjon, det er 20-talls personer som jobber der. Da holder det styr på alle vitnemål fra høyere utdanning. De samler inn fra universitet og høyskoler. Sikkert det skal være tilgjengelig fra én plass. Hvis en arbeidsgiver da lurer på hva vitnemålet de har fått fra deg, er det ekte, eller de kan by den vitnemålsdatabasen oversende vitnemålet, sånn at du har gitt samtykke til det. Men det kan gjøres på en mye enklere måte. Sett nå at vitnemålet ditt blir lagra på bitcoin-blokkjeden. Høgskolen her gjør det. Søker du jobb, og så legger du ved vitnemålet ditt i PDF, altså det du får fra høgskolen. Og så sier du det til arbeidsgiver. De kan sjekke at dette er ekte med bare å slå opp på bitcoin-blokkjeden. Det finnes det et lite program som gjør det. Og det programmet det gjør jo da akkurat det samme som vi så på med digitale signaturer. Deler av den prosessen. Det tar først inn hash-verdi av det vitnemålet du har lagt ved. Og så sammenligner det med hash-verdien som ligger på bitcoin-blokkjeden. Og hvis de to stemmer, så har ikke du forfalska vitnemålet. Da er det ekte. Nei, da skal det være helt sikkert. Så i den prosessen så ligger det òg på en måte et bevis på at det er høgskolen som har garantert for Ja, det ligger òg sin del av løsningen, da. Men fordelen her er jo at da kutter vi ut den her nasjonale vitnemålsdatabasen. Vi har ikke bruk for den. Du kan styre vitnemålet ditt sjøl, du. Du kan hele tida sammenligne det med det som ligger på blokkjeda. Eliminerer vi da behovet for den organisasjonen? Spare penger på det. Det er et eksempel på en alternativ bruk av blokkjeden. Det finnes som sagt flere løsninger. MIT, så da har disse her utviklerne for så vidt ingenting med dem, men de har laga et system for dette. Finnes det òg andre universitet som har gjort det? EU jobber med dette nå. Dette vil ganske sikkert komme om en stund. Det er at vi må bli enige om å gjøre det på samme måten, og sånn standardisering, slike ting. Men det vil nok sannsynligvis komme.
Så kan vi bruke ekstra lag og oppnå andre ting. Jeg har så vidt nevnt det her med lightning. Vi så jo i Dropit-lommeboka, så sto det enten bitcoin-overføring eller lightning-overføring. Altså det er ei lommebok som håndterer to typer betalinger. Og lightning-nettverk, det er et system for å gjøre raske betalinger utenfor blokkjeden. Som vi skal se litt på i neste time. Andre ting som du kan oppnå med et slikt mellomlag, det er smarte kontrakter. Ikke si så mye mer om det. Vi kommer litt inn på det når vi snakker om Ethereum. For Ethereum-blokkjeden har spesialisert seg på det som heter smarte kontrakter. Åpner for mange, mange nye ting med et slikt mellomlag. Dette er da viktig tredeling her i arkitekturen. Basisarkitektur, mellomlag, applikasjonslag. Så langt har vi bare sett eksempel på applikasjoner som går direkte mot Bitcoin-blokkjeden. Men vi kan ha andre, det vil komme andre løsninger som da bruker det her mellomlaget. Så har vi noe som heter trilemma. Blokkjedeteknologiens trilemma. Vi har hørt om dilemma. Et dilemma det er du har valg mellom to nesten umulige ting. Hva velger du da? Det er et klassisk dilemma. De betyr to. Dilemma betyr valg eller Jeg veit ikke. Det er kanskje latinsk, jeg er ikke så stø i. Men tri. Dilemma er solusjonat. Tre valg, tre ting du da har å velge. Og blokk-trilemmaet, det er de tre egenskapene, får vi si. Sikkerhet, skalering og desentralisering. Sikkerhet og desentralisering, det har vi et visst begrep om hva er. Skalering, det betyr altså hastighet, kapasitet, hvor kjapt er systemet? Det er ikke mulig å løse i dette trilemmaet så ligger det at det ikke er mulig å løse alle de tre i ett og samme system. Du må her velge. Bitcoin har valgt sikkerhet og desentralisering. Har bevisst valgt vekk skalering, eller kapasitet om vi vil da. Vi har jo sett at bitcoin-systemet er ganske tregt. Og det er gode grunner til at det er det. Og det er helt bevisst. Fordi vekten har vært lagt på sikkerhet og desentralisering. Fins det andre system som har mye større kapasitet enn bitcoin? De går da på De kompromisser da på enten sikkerhet eller desentralisering, eller eventuelt begge to. Men vi kan ikke oppnå alle de tre på en gang. Det er viktig.
Altså løfter da betalinga vekk fra blokkjeda. Fordi vi har jo sett at bitcoin-blokkjeda er egentlig ganske trege. Relativt dyre. Selv om vi velger et lavt gebyr, så er det relativt dyrt. Det egner seg ikke til bitte små betalinger. Og så er det det som blir sagt, du trenger jo ikke konsensus fra hele verden for å kjøpe en kopp med kaffe. Ja, det er noe med kanskje skal bitcoin blokkjeda brukes til de store summene, og så må vi ha et annet system for bitte små betalinger. Det er tanken bak Lightning Network. Den ligger oppå bitcoin, bruker jo bitcoin blokkjeda, men bruker den på en litt annen måte. Som sagt, ditt eget lag, dette her Mudlow-laget. Bitcoin i utgangspunktet, det er en type kommunikasjon som er alle til alle. Alle får alle betalinger. Alle får all informasjon. Og det er for sikkerheten sin del. Men det er ganske lite effektivt. Som vi ser på teknologisk sett, så er det en lite effektiv måte å gjøre ting på. Lightning Network. Den fungerer ikke på den måten. Der er det 51. Kan gå direkte mellom noder, og ikke til hele nettverket. Han kan gå innom noen på veien, akkurat som internettrafikk. Vet du hvordan internettrafikk fungerer? Det er en såkalt Det er det som heter pakkeswitching. Det er pakker som blir sendt, pakker med informasjon som blir sendt på nettet. Og så blir de bare ruta rundt omkring til de kommer til mottakeren. Sammenlignet med Lightning Network. Hvis jeg skal betale Ingvild, så har jeg kanskje ikke en direkte forbindelse. Altså nå snakker vi om Lightning. Jeg har gjerne ikke en direkte forbindelse med Ingvild, men jeg har en forbindelse til deg, du har en forbindelse til Ingvild. Da sender jeg pengene til deg, og så må du sende dem videre til Ingvild. Litt som vi gjorde med Dropbit og Bitcoin, men her er det systemet som er slik. Du prøver å gå direkte. Hvis ikke det går, så må jeg gå via deg. Kanskje jeg må gå via Mari, og så må hun gå via Linda, og så sikksakk. Til slutt kommer vi fram til Ingvild. Det er mer usikkert. Her ofrer vi litt sikkerhet. Vi ofrer litt sikkerhet, vi ofrer litt desentralisering for å få mye større kapasitet, fart. Da er vi tilbake til det triangelet. Vi får aldri full score på alle tre egenskaper. Vi må ofre noe, og her ofrer vi bevisst. Litt sikkerhet. Vi ofrer desentralisering. For Lightning-nettverket er mer sentralisert enn bitcoin. Altså det bunnlaget. Men da bitcoin har 3 til 7 transaksjoner per sekund, så har Lightning kapasitet til tusenvis av transaksjoner per sekund. Lightning kan konkurrere med Visa og de store systemene. Om nødvendig. Det er ideelt for overføring av bitte små beløp. Og her snakker vi om egentlig til mindre, til bedre. Til mindre beløp, til mer effektivt er Lightning. Lightning har problemer hvis det blir store beløp. Det er på en måte gir det mening, da. For hvis det er store beløp, kan du bruke bitcoin-blokkjeder direkte. Men til mindre beløp, til raskere og mer effektivt. Nesten ikke gebyr. Det er nesten gratis. To av seg gratis. Om vi snakker om små beløp her, så snakker vi om fraksjoner av et øre. For eksempel 0,001 øre. Det er ikke mulig å betale det i vårt ordinære betalingssystem. Du kan heller ikke betale ett øre. Hva er den minste enheten nå i Norge, da? Ja, i kroner, da. Effektivt sett. Vi bruker øre slik
denominasjon, sant? Altså, vi uttrykker ting i øret, men øret eksisterer ikke i virkeligheten. Ja. Ja. Det er sant. Det eksisterer i kortbetaling og banknettbetaling. Du kan få en faktura der det står 27 øre. Ja. Og du kan. Det har jo vært noen vanvittige saker. Det var jo en sak der noen ikke hadde betalt inn noen øre på en strømrekning. Så da gikk systemet med inkasso og hele sulamitten, og da vokste det til 4000 kroner eller noe. Ja, det er jo. Da er det jo systemet noe taler med. Men det er sant da. Vi har fortsatt øre i de digitale overføringene. Mange har øre avrunding, altså at eller runder opp ned til nærmeste kroner, men fortsatt er det syr vi faktura med øre. Det er rett. Men her kan du altså betale brukt i lov et øre. Nå kan du lure på, ja, hvorfor vil du da da? Men la oss si, ja, det åpner da for helt nye forretningsmodeller. Dagens forretningsmodell på internett, altså webben, det er annonser. Det er det som driver hele kommersielle webben og nettet. Og det har sine sider. Dette har de sett. Hvis du søker etter et eller annet produkt på nettet, så får du opp annonser for det i lang tid etterpå. Det har de ganske sikkert opplevd. Store selskaper, de vet på en måte alt om at de vet hvor vi søker om, de vet interessen våre, og så målretter de annonser utifra det siste søket, utifra det du skriver på Facebook, utifra det du skriver ellers. Ganske kynisk og rått, men slik er det. Derfor er annonsefinansiering er en uheldig måte å betale for moro i. Et alternativ er at vi betaler direkte. La oss si at vi må betale i tusendels eller hundredels øre for hver nettside vi er inne på. Du kan ikke gjøre det med dagens betalingssystem, men du kan gjøre det med et slikt system. Du kan betale fraksjoner av et øre per sekund du ser på en video, ja, og så videre og så videre. Du kan få en helt ny betalingsmodell som ivaretar personvernet, ikke minst. Dette er ganske viktig. Potensielt, får jeg si, for vi er jo langt ifra der i dag, da. Men vi ser på en måte begynnelsen her. Og hvordan fungerer dette her? RS og Bob aktørene våre. Først så må de reservere Bitcoin, altså de må putte litt Bitcoin inn i en felles safe. Her putter de en Bitcoin hver inn i den safen. Altså, safe er jo en metafor her da. De låste de på Bitcoin-blokkene. Og så begynner de å handle med hverandre ved hjelp av Lightning. Overføre mindre beløp frem og tilbake. På et visst tidspunkt så blir de enige om å gjøre opp status, overføre saldoen til Bitcoin-blokkjeden. Altså åpne safen, overføre saldo til Bitcoin-blokkjeden. Og i løpet av den handelen her så har Alice da fått 1,2 og Bob 0,8. Så da blir sendt til Bitcoin-blokkjeden. Nei, 1,2 pluss 0,8. Tilsammen så skal det være det samme. 2 bitcoin. Men bare at balansen er ulik på hver side da. Dette er på en måte i korte trekk hvordan dette fungerer. Først må du reservere et beløp, bitcoin, som du egentlig kan bruke handler for. La oss si, et eksempel her kan være
Du går på en bar. Og istedenfor å betale for hver halvliter eller drink eller ja, alkoholfri drink, for skole, sant? Istedenfor å betale hver eneste, så legger du enten har du, hvis det er på et hotell, så har du kanskje et hotellrom som du bare sier at før da på hotellrommet eller regningen. Eller du kan gi bartenderen kortet ditt og si at gir opp alt til slutt. Kvelden er omme. Det kan bli farlig. Men lightning fungerer på en måte på samme måte. Sant? I stedet for å, og da kan du si at da er det bartenderen som er blokkkjører, da. I stedet for å betale hver gang til bartenderen, så skriver du bare på en lapp et strek for hver drink, for hver halvliter du tar. Og så, når du er ferdig, forhåpentligvis klarer å gjøre opp for deg, sant? Så betaler du. Og det er da den overføringen til blokkkjeden. Jeg tror metaforen holder det, sant? Fordi du krysser bare av. Og det er jo alle disse her. Og så gjør du opp til slutt. Det er smarte kontrakter som ligger i bunnen her. Men reservasjon av bitcoin, det er da en kontrakt som holder styr på. Og så gir en opp på et visst tidspunkt, overfører balansen. Og så er det laga slik. Dette er ikke så sikkert system som bitcoin-blokkjeden. Så her, det er slik forbrytelse og straff inne i bildet her. Hvis en av aktørene i dette nettverket prøver å lure systemet, så er det gjort slik at de da risikerer han eller hun å miste hele den reserverte summen. Ikke bare den transaksjonen som prøver å lure. Da mister han alt. Mister alt som er reservert. I eksempelet vårt så reserverte de én bitcoin hver. Og hvis Bob hadde prøvd å lure Alice, så ville han ha mistet hele bitcoin. Dette er egentlig fortsatt i den spede begynnelse. Står det mye utviklingsarbeid. Ikke minst så står det mye på brukervennligheten. Dropbit har jo da tatt inn Lightning som en mulighet, men det er fortsatt ikke aktivert skikkelig. Så vi får ikke prøvd det, dessverre. Skulle gjerne gjort det. Det finnes en annen lommebok som har gjort det, som vi skal se. Kanskje vi kan prøve med den. Vi får se. Men det finnes ikke mange gode brukervennlige tjenester på dette enda. Så er det jo ikke alltid at du kan overføre direkte til den du vil. For her må du må jo ha en riktig lightning. Du må kommunisere med en lightning-node. Så hvis jeg ikke har en direkte forbindelse med Her er det Alice, Bob, Carl og Dave. Men la oss si jeg er her. Ingvild er der. Jeg har ingen direkte forbindelse til deg. Men jeg har en til Benedicte, og eventuelt en til Linda. Eller jeg har en til Benedicte. Benedicte har en forbindelse til Linda. Linda har en forbindelse til Ingvild. Da kan jeg sende bitcoin til Ingvild med først å sende til Benedicte. Så må du sende videre til Linda. Linda sender så til Ingvild. Og på hele veien så er det viktig at de ikke prøver å lure systemet. En annen ting er her er det 0,01 bitcoin. Hvis du ikke har 0,01 bitcoin på Lightning-systemet ditt, altså hvis ikke du har reservert så mye bitcoin på Lightning-noden din, så kan ikke du kan jo ikke overføre mer enn det du har sjøl. Du sender på en måte ikke videre. Det som skjer, er at jeg sender bitcoin til deg. Du sender bitcoin til Linda. Hele veien så må du ha nok balanse for å klare å gjøre den transaksjonen. Ja.
Det der er litt merkelig, da, fordi egentlig så bare ber jeg deg sende 0,01 bitcoin til Linda før du har fått noe sjøl. Og først når du har gjort det, så får du det fra meg. Så det er på en måte omvendt av det som du skulle tro, da. Og derfor må du ha de midlene i utgangspunktet, ellers får du ikke sendt det videre. Bitte lite gebyr inn i bildet. Nei. Ja. Nei. Du må jo ha et lite insentiv da, for at du skal gidde å gjøre det. Sant? Du får bare, du får ørlite gebyr. Du får det. For å være med på denne jobben. Ellers kunne du sagt at dette gidder jeg jo ikke å være med på. Så ordne opp sjøl. Så du får bitte, bitte lite grann. Men her snakker vi om så voldsomt små summer. Du får lite grann for å være den der mellom. Ja, du får et ørlite gebyr fordi du er villig til å sende videre. Jeg tror det er slik at først så sender du 0,01 videre til Linda. Og så gjør jeg du opp, og da må jeg betale bitte litt mer enn 0,01 til deg. Ja. Samleis her. Så her må det legges på et bitte lite gebyr hele veien. Litt kronglete det her, men det hadde vært mye enklere hvis den bitcoin jeg har overført til deg, ble sendt videre. Men det er ikke slik det fungerer. Nei, da må du spørre de som lager det. Jeg vet ikke. Kanskje de har glemt det. Så det gjør jo at du må ha nok midler i utgangspunktet for å kunne sende videre. Nei, da, du må nesten spørre Systemet spør vel Ja, egentlig. Egentlig. Kunne jo tenkes at det ble mye gebyr, men vi snakker om ørsmå beløp her. Og så vil det så regel så vil det ikke være så mange hopp heller, da. Det skal helst ikke bli så mange hopp, men det vet du jo aldri, da. Her kommer jo det der med sentraliseringen, da. Dette er en illustrasjon av Lightning-nettverket på et eller annet tidspunkt i fjor. Jeg husker ikke helt det, men du ser at det er noen tydelige sentraler her. Typisk vekslingstjeneste, sant? Vekslingstjeneste er jo det naturlige punktet å lage forbindelser mellom brukerne. De har jo mange brukere i utgangspunktet. De håndterer mye bitcoin, kryptovaluta. De er interessert i å være et slikt midtpunkt for Lightning. For klart, hvis det blir stort volum her, så kan det jo bli litt penger ut av det. Så hvis både jeg og Ingvild har en forbindelse til en eller annen vekslingstjeneste, så er det naturlig at betalingen går via den. Så det vil vokse fram slike typiske sentraler. Og her er jo denne her desentraliseringen litt av den som går tapt. For her har de store aktørene interesse av å bli enda større. Og typisk vekslingstjeneste vil tjene på dette. Så her får vi en konsentrasjon. Altså, vi ofrer litt sikkerhet, vi ofrer litt desentralisering for å få opp farten. Forsøket kan vi ikke gjøre, for vi får ikke brukt lommeboka til dette. Vi kunne ha brukt det annet. Jeg tror vi skal snart Bare helt kort før vi tar videoen nå. Deler av videoen. Noen trender i utviklingsperioder da, i bitcoin. Den første perioden, som vi kan si grovt sett fra 2009 til rundt 2013, det var jo da bitcoin utvikla seg fra ingenting til å bli litt mer, da. Ikke så stort som i dag, men i hvert fall kjent blant en god del. Kriminalitet var en viktig driver her.
Handel med illegale ting på nettet. Viktig driver. Den viktigste heter Silk Road, som de har hørt om den. Det var en marked kalla finn.no for våpen, narkotika, alt du ikke finner på Finn, da, for å si det slik. Han som stod bak, eller han som styrte den tjenesten, han handla jo ikke selv med, han bare kobla sammen personer, sant? Det var ikke han som selgde narkotika, han gjorde det mulig for andre å selge både lovlige og ulovlige ting. Han ble til slutt avslørt i 2013. Han heter Ross Ulbricht. Han fikk en dom på to ganger livsvarig pluss 40 år. Det er et sjukt amerikansk system. Der straffen er bokstavelig, sant? Det er ikke snakk om. I Norge har vi livstidsstraff, og den er maksimalt 21 år. Og så kan du bli idømt forvaring, sant? Så Behring Breivik og farlige folk. I praksis vil du da kanskje bli livstid da. Men hvis vi holder forvaring utenfor, så er livstid i Norge 21 år. Og i praksis, hvis du oppfører deg noe om det i den perioden, så slipper du ut etter 14 år. Det er reglene i Norge og mange andre land. I USA er det bokstavelig. Livstid er livstid. Så hvorfor skal du ha to ganger livstid da? Ja, ikke spør meg. Det gir jo ikke mening heller ikke. Men i alle fall, han fikk en ekstremt streng straff. Det var nok fordi myndigheten var begynt å bli klar over bitcoin og så at det var farlige ting koblet til kriminalitet. Eller koblet til ulovlige ting da. Og tenkte at her må de statuere et eksempel. Skremme andre fra å involvere seg i dette. Det gjorde at han fikk en ekstremt streng straff. Den neste perioden er jo da framveksten av andre kryptovaluta enn bitcoin. Stor strøm av nye valuta, som vi kaller samlebegrep, er altcoins. Alternative coins. Altcoins. Viktig begrep. Den viktigste av dem er Ethereum. Den skal vi se litt ekstra på. Alt annet enn bitcoin er altcoins. Så det rommer flere tusen ulike kryptovaluta. En tredje fase var det vi kan kalle Vill Vest eller Wild Years. Altså, og det som heter Initial Coin Offering. Har du hørt om Initial Public Offering? IPO? Ikke de økonomer? Skal ikke de ut i arbeidslivet snart? Nei, men IPO er jo en amerikansk, det er børsnotering. Og initial coin offering spiller jo på det, sant? Coin i stedet for ICO i stedet for IPO. Rett og slett, noen fant ut at nå vil vi lage en ny valuta, og så auksjonerer vi utan till vem som helst. Bara ha internetkontakt så kan du delta i den auktionen, betala in och köpa valutan. Och många gjorde det. Det var ju svimlande summa som var samlat in och nästan allt var svindel eller misslyckat projekt. Så här gick det många gick på stora smällar här. Uregulerat. Men nå kommer jo myndigheten etter de mange av de som startet dette. 2017-2018, nå er det nesten slutt her, fordi det viser seg kan ikke fortsette slik. Den siste perioden her er karakterisert av det som heter stabilitetsvaluta. I dårlig norsk ord, men det er direkte oversett fra stablecoins. Og det ligger i navnet, altså problemet med kryptovaluta,
svære svingninger, sant? Opp og ned, så jojo. Og stablecoin, det er da kryptovaluta som har et fast forhold til stort sett dollar. En stablecoin, altså det finnes mange typer av stablecoin. Den mest brukte heter Tether. En Tether er lik en dollar. Fast. Og så skal vi diskutere hvordan får du dratt i det. Det skal vi se på senere det. Men det er det som dominerer nå. Facebook sin Libra vil bli en stablecoin hvis han noen gang ser dagens lys. Bygger på samme prinsipp. Da kan vi i hvert fall begynne på videoen som vi har snakket så mye om. Jeg håper jeg ikke blir skuffet nå. Det er vel stort sett. Den handler om, hæ? Den handler om penger sin ny innholdstype. Og at vi kan nå for første gang skille penger fra transportsystemet. Så Andreas, Antonopoulos vil si mer om det. Vi får den i gang her. Thank you.
Men det viktige poenget her, vi fikk bare en tredjedel av det. De kan se resten selv. Det viktige her var, håper de forsto det der med forskjellen på kredittkortinformasjon og bitcoin-transaksjon. Kredittkort, da sender du egentlig den private nøkkelen over nettet. Bokstavelig talt. Du sender over den sensitive informasjonen. Da må du passe på at det blir hemmeligholdt hele veien, i alle ledd. I en bitcoin-transaksjon inneholder ingenting hemmelig. For du kan ikke forandre den pga. den digitale signaturen. Hvis du prøver å forandre den, så vil ikke signaturen stemme lenger. Det er òg viktig det han sier om du trenger ikke bruke bitcoin-nettverket. Vi har jo lært at når vi sender en bitcoin-transaksjon, så sender jeg til deg, og du sender til alle andre du er kobla til, og så sender de videre. Det er jo den vanlige måten. Det eneste viktige her er at det må komme fram til en miner, en graver. Så sant transaksjonen kommer fram til en graver, du kan sende den direkte til ham, så vil han bli behandla. Han må ikke gå gjennom hele bitcoin-nettverket. Han gjør det som regel, men han må ikke det. For det andre her er jo at hvordan du velger å kode den transaksjonen, det er jo egentlig helt opp til deg. Slik at bitcoin-systemet isolert sett er ikke mulig å sensurere. Du kan ikke stoppe en bitcoin-transaksjon, men du kan selvsagt gjøre noe med vekslingen. Ikke internt i bitcoin-systemet. Fordi du får sendt inn transaksjonen, du har så uendelig mange muligheter for å sende den transaksjonen på alle mulige måter. For selve bitcoin-systemet er ikke mulig å stoppe. Det er mulig å stoppe veksling. Da stopper vi.